Mine tanker om frihet og likhet kan oppsummeres med utgangspunkt i følgende postulater og fakta. Postulat 1. Jeg finner ingen fornuftsmessig grunn til å betvile at alle mennesker er likeverdige og har noenlunde likartede drømmer og aspirasjoner for sine liv. Fakta 1. Det kan uomtvistelig påvises at det er enorme forskjeller når det gjelder enkeltindividets oppvekstvilkår i verden, mellom land og innad i det enkelte land. Postulat 2. Enkeltmennesket har ingen innflytelse på egne oppvekstvilkår, med mindre enn trekker arvesynden inn som forklarende faktor. Fakta 2. Hvor store forskjellene blir i oppvekstvilkår og utviklingsmuligheter for det enkelte menneske innad i et land, avhenger av samfunnets organisering og den avveining som vedkommende samfunn gjør mellom det individuelle og det kollektive. Fakta 3. Den avveining mellom det individuelle og det kollektive som må gjøres i ethvert samfunn, avhenger blant annet av hvor sterkt politikerne prioriterer likhet i utgangsbetingelser for alle innbyggere. Konklusjon. Min fornuftsbaserte konklusjon i så måte er at det trenges kollektive mekanismer som sikrer at alle har en reell mulighet for adekvat utdanning og basale helsetjenester. I de fleste land vil det bety relativt høye skatter og en viss inntektsutjevning. For øvrig bør enkeltmennesket ha høy grad av frihet.